Du ser den store by der. Man kan bli helt lost hvis man der inne. Fort gjort å gå seg bort. Jeg har alltid vært veldig inspireret av mine færøyske røtter, og det har spillet en stor rolle for meg at være i kontakt med tradisjonene på Færøyene på en eller annen måte. Og jeg husker når jeg har vært omkring 14-15 år, så hadde jeg en sånn misjon om at gå rundt til alle de gamle mennesker på Færøyene og oppta de gamle viser, fordi at jeg var bange for at de skulle dø ut. Og jeg følte liksom et eller annet ansvar for at bære det videre, og liksom, jeg var litt bange for at det skulle dø ut. Og det gjør det jo, altså, langsomt, men så det gjorde jeg, og på den måten så lærte jeg også mange av de gamle viser og sånt. Føler du et ansvar for det også i dag? Litt på samme måten? Nei, ikke på samme måte, fordi at i dag føler jeg mer at det ligger under min hud, og jeg bærer det med meg alle steder jeg går hen på en eller annen måte i min musikk. Så jeg føler det ikke på samme måte som den gang, men jo, på en eller annen måte så synes jeg synes det er veldig viktig for et sted som Færøyene at beholde sine kontakter med sine røtter. Du har bodd selvfølgelig her, da, hvor du har vokst opp på Goethe på Færøyene. Ja. Bodd på Island, bor i perioder nå i København og reiser veldig mye. Og har en enorm, bred musikkbakgrunn. Du har drevet med alt. Opera, jazz, rock, som du sa, vise, folkemusikk. Ja. Det hele startet med folkemusikken, som det var liksom min første kjærlighet. Men så ble jeg veldig, da jeg begynte å bli litt voksen, altså, ja, da snakker jeg kanskje 12-13, så begynte jeg at interessere meg litt. Det ble litt nysgjerrig i musikken, og jeg var nysgjerrig at lære noe mer. Og så jeg startet mitt første band da, og vi spiller det her i Goethe. Øvde hver dag, hele dagen, og du vet, veldig intenst og veldig lærdomsrikt å starte å spille musikk med andre. Og så fra det så gikk jeg videre. Jeg gjorde min første platte da jeg var 16. Og da hadde jeg skrevet så mange sanger at jeg kunne la en platte. Så jeg har alltid vært veldig nysgjerrig i musikken. Og i alle de nuanser som det er. Og jeg ser det på en veldig bred måte. Altså, jeg har aldri sett musikk i bokse. For meg er det noe som skal komme fra sjelen på en eller annen måte. Og det kan man finne i all slags musikk, om det er jazz eller rock eller opera, whatever. Du er 27 år, har gitt ut 9 plater totalt sett. Det er relativt mye i så ung alder, og veldig mange kjenner deg både selvfølgelig her på Færøyene, Island, også i Danmark. I Norge er du kanskje ikke fullt så kjent. Hvordan ser du på det? Ja, altså, jeg har ikke spillet så mye i Norge ennå, og jeg håper jeg kan komme og spille litt mer. De ganger jeg har spillet i Norge, så har jeg tykt veldig godt om det, fordi at jeg synes nordmenn på en eller annen måte og færinger har noen av det samme blod på en eller annen måte. Jeg føler det som man har en eller annen kontakt med hverandre. Altså, og jeg synes at norsk musikk, folkemusikk og færøysk folkemusikk det er veldig likt. Det er mange ting som jeg kjenner igjen. Så jeg synes det er spennende å komme til Norge og spille, og jeg gleder meg. Hvordan vil du beskrive ditt musikalske møte med Vamp? Første gang jeg hørte deres musikk, så kunne jeg liksom med det samme relatere til både tekstene og melodiene, og også folket som spiller i Vamp. Vi har alle sammen en god kemi på scenen og i musikken, så
Det føltes helt naturligt fra starten, og jeg veldig glad for at jeg har fått lov å være med. Har det noe med, du var inne på den musikalske bakgrunnen her på Færøyene, og det som den grunnleggende norske folkemusikken, kan det jo være en nøkkel med tanke på at det har fungert og fungerer så bra sammen? Jeg synes helt klart at det spiller en stor rolle, vår bakgrunn, og som du vet at den norske traditionella musik och den färöiska de har nog med en annan att göra och de har den samma basis på en eller annan måte. Den stammer från det samma sted. Så jag tror det är helt klart något med det jag gör och så kan man närmare liksom förstå hinanden och se musikalskt. På plata med Vamp og Kringkastingsorkester og deg, så har du en egen låt, «Nu brenner tu i mer», Ja. som du har spilt inn i mange sammenhenger. Ja. Hva vil du si om den melodien som du har lagd selv? Ja, det är en låt som jag skrev. Det är en av de första låtar som jag skrev som jag var sån tillfreds med. Och jag husker jag var 16 år då jag skrev den sång. Och jag hade en hjärtesorg, alltså helt förfärligt alltså. Jag var så vred men det var det inte längre än 2 dagar så var det över. Det høres ikke sånn ut på låta. Men ja, och då skrev jag den låt som heter Nu brenner du i mer, och det betyder Nu brenner du i mig. Och den har varit inspelat flera gånger, både med Danmarks Radio Big Band och med mitt band och solo och på alla möjliga måter. Och nu också med Vamp. Og hva syns du da om den versjonen du har spilt inn med KORK og Vamp? Ja, den är jag väldigt glad för. Jag syns den har ett eller annat power i, och de ger också massa power till den låt. Så jag syns den fungerar väldigt gott. Nå har du prosjektet sammen med Vamp i Norge. Du kommer med en soloplate som skal gis ut i Norge. Og nå blir det mer og mer fokus på Norge enn det som vi kaller i Norge en norgesvenn. Ja. Ja, jag har lige upptagit en ny plata som har också tagit en helt annan riktning i min lyd faktiskt. Och jag har varit mycket i folkemusiken och nu har jag beveget mig lite över i mer indie-rock-stilen. Så, och den platan den utkommer i Danmark nu och så lite senare i Norge. Och den har jag inspelat med mitt band här på Færøyene. Och de kommer alla samman från det här området. Jag har liksom samlat mina musikalska, dem som jag är uppvuxet med musikalskt. Det vill jag liksom vända tillbaka till och spela samman med dem. Och det är liksom dem som spelar på min platta, min nya platta, som heter Larva. Som betyr? Det betyder, jag vet inte vad heter det på norsk, Larva. Alltså det där var sommarfuglen, det som sommarfuglen bor i. Vad heter det? Det heter larve. Ja. No. Ja, men jeg er sportsreporter. Må ikke si larva, skjønner jeg ingenting. Det går ikke. Hadde du sagt 1-0, hjemmeseier, da hadde jeg skjønt det.